If only you detached my legs, I wouldn't be in this ridiculous position. Now remember, Chewbacca, you have a responsibility for me, so don't do anything foolish. What if he doesn't survive? He's worth a lot to me. The Empire will compensate you if he dies. Put him in. The princess. You have to take care of her. I love you. I know. Hello. Stormtroppere. De bommer egentlig ikke, for det er bare en myte. I filmen det første så ble de bedt om å bomme. De ble bedt om å la de slippe unna, så de kunne lede dem til operasjonens hjemmebase. Men hadde det ikke vært litt digg å bare drepe alle disse fæle, hjernedøde stormtropperne? Det kan du gjøre. Eller, tenk hvor kult det er å bruke disse kule, hvite stormtropperne til å skyte ned de fæle opprørerne som bare er i veien. Det er også litt kult. Vi sjekker ut Imperial Assault, et Star Wars-spill. Kul skjort, ikke sant? Ja, jeg synes i hvert fall det. Jeg liker Imperial Settlers, og jeg liker Star Wars, så det er en fin kombinasjon. Men, vekk med det. Dette er heltene i spillet, altså opprørsfigurerne. Disse ser da veldig kule ut, og har malt dem, for jeg synes det er enda kulere. Oppdraget til disse her, det er da å fullføre forskjellige oppdrag, eller oppgaven til de er det. Spillet spiller som en kampanje, det vil si du spiller et oppdrag. Når oppdraget er ferdig, så skriver du ned resultatene fra det. Du får erfaringspoeng som du kan bruke til å få bedre egenskaper med, sånn at du blir sterkere som helter. Og du får penger som du kan kjøpe utstyr med og bli enda sterkere igjen. Så du blir hele tiden oppgradert, og du skaper hele tiden en historie. Men, en spiller må spille som Imperiet. Du skjønner det, på denne siden av bordet så sitter da Imperiet, og det er som regel jeg som spiller den. Jeg har da masse av disse kortene her til rådighet. Dette er enheter jeg kan sende mot deg og dine opprørske rebeller. Fæle greier. Jeg bruker kortene mine til å aktivere mine enheter som stormtroppere og Nexu og sånt nå. Og jeg prøver alt jeg kan for å stoppe det. Jeg virkelig stopper det. Det er liksom mitt mål i spillet, er å vinne. Jeg har ikke noe om å... Jeg skal ikke gjøre det utfordrende for det. Jeg skal stoppe det. Det er mitt mål. For det slutter å ødelegge planene mine hele tiden. Som Imperiespilleren så kan jeg aktivere mine tropper her med disse kortene. Og hvert kort tilsvarer en gruppe her. Jeg har da malt mine, så jeg har markert dem med svart. Det vil si at alle med svart base tilhører det kortet. De med grå base er det kortet, de med rød base er det kortet. Hvis du ikke har malt det, så må du legge sånn en merke på, eller klistermerke på det, som følger med i spillet. Jeg kan da aktivere disse. Sånn. Så tepper den. Og da aktiverer jeg den og den og den. Og da kan jeg angripe med dem, og flytte med dem, og gjøre andre ting med dem. Og så er det de motstanderne sin tur. Og sånn går det andre gang. Jeg gjør en ting, de gjør en ting. Jeg gjør en ting, og så videre, helt til alle har gjort, og da er runden ferdig. Heltene har markører her som sier om de har gjort eller ikke. Så alle ligger grønt i begynnelsen av hver runde. Og du kan velge rekkefølgen akkurat som du vil. Så spillet er veldig likt Descent. Hvis ikke du har sett Descent-videoen min, så kan du sjekke den ut. Jeg befaler det, for der forklarer jeg kanskje litt andre ting som jeg ikke gjør her. Men det er forskjeller, blant annet den alternerende turordenen her. Som en helt, så kan jeg gjøre flere ting. Jeg kan flytte meg, jeg kan åpne dører, jeg kan bruke forskjellige gjenstander på kartet, jeg kan lete til skatter, og selvfølgelig kan jeg angripe. Og heltene har en ting som Imperiet ikke har. De kan angripe to ganger per runde, og det kan ikke noen andre figurer. Så nå har jeg da Wookie sin tur, jeg kan si det. Han kan da bevege seg, og han har da tall på kortet som sier hvor langt han kan bevege seg. Han har en egenskap som sier at han kan løpe inn og slå til alle de som er rundt her, eller veldig mange av de. Eller han kan prøve å stikke av. Det er litt opp til laget hva de ønsker å gjøre for noe. Her er det jo veldig mange stormtropper da, men heltene er supersterke, og de kan ikke dø. Hvis de blir slått ut en gang, så blir de bare litt svakere. Og hvis de sitter en gang til, så vil de gå ut av kartet og på en måte dø. Men det er veldig, veldig vanskelig, for de kan lett helbrede seg med bare puste litt i bakken, og så får de liv tilbake igjen. Det er veldig frustrerende som Imperiet. Men altså, opprørerne skal gjøre oppdrag for å vinne spillet, og oppdragene er da i kampanjeguiden her. Det er litt forskjell her. I Descent så har du akkurat samme oppbygging. Du kan gå gjennom en kampanje, og de må vinne selvfølgelig. Men her så er det en vesentlig forskjell. Opprørerspilleren har ikke lov til å lese det heftet her. Alt som er inni her er hemmelig. Det står også tydelig her. Stopp! Ikke les videre med mindre du er Imperiespillere. For hvert mission eller oppdrag i kampanjen har masse sånne triggerpoeng, altså triggerpoints.
vil si at hvis operan gjør for eksempel åpne en dør, eller angrep noen, eller drepe noen, eller at det har gått en viss antall runder eller noe, så skjer det et eller annet. Og det kun imperiespillere som vet om dette her, og de skal ikke vite det. Veldig kult konsept, men også et lite problem. Si at jeg har spilt det her før, som imperie eller som rebell, så vet jeg at når jeg åpner en dør her, så vil det skje et eller annet. Og kanskje jeg vet nøyaktig hva som kommer til å skje, at det kommer til å stå noe der og der og der, eller noe sånt nå, så jeg sier til laget mitt, du, vent litt, før jeg åpner døra, så må du stå der, og jeg står der. Altså, jeg kan informere laget mitt om ting. Og selv om jeg kan la være å informere også, så er det fryktelig kjipt å så ikke bli påvirket av den kunnskapen jeg har om hva som skjer når jeg åpner døra. Så spillet har litt problem med å spille seg om igjen i samme kampanjen, og du vil på en måte det, for kampanjen har en fantastisk måte å gjøre det på. Hvis jeg sier at jeg feiler det første oppdraget, så får du et oppdrag basert på at du feiler det første. Hvis du vinner det første, så får du et annet oppdrag. Så det på en måte sånn et tre som forgreiner seg utover med mission, så du vil spille på nytt igjen og oppleve en ny måte å gjøre det på med nye helter, men disse ting, hemmelige tingene, det liksom, ja, jeg synes det ødelegger litt, men utom det så spillet kjempegøy. Så jeg spiller som imperie som regel, og da kan jeg spille om igjen, om igjen, om igjen, med nye spillere som ikke har peiling på hva som kommer til å skje. Du får virkelig en Star Wars-følelse av spillet dette her. Det skikkelig kult å flytte på figurerne, og så slåss mot stormtropperne, og se på egenskapene og fortelle historien. Det virkelig Star Wars dette her. Hvordan funker kamp da? Jo, du bruker terninger. Kamp egentlig kjempelett. Jeg velger det våpnet her, og da triller jeg disse terningene, en grønn og en gul terning, og det symbolet sier at jeg må være inntil. Hvis ikke, så det et bilde av et våpen. Forsvaren min, tilfelle her, så det en Stormtrooper, de har en svart terning i forsvar. Så vi triller da terningene samtidig. Spillet kommer alle disse flotte terningene med masse forskjellige symboler på. Den svarte og hvite forsvar, mens alle de andre her angrep. Så jeg fikk nå en grønn og en gul terning i angrep, mens forsvaren fikk en svart terning. Den spiller bare samtidig. Sånn. Symbolen her viser hvordan det gikk. Sånn her symbol viser at det skade. Dette her annullerer skade. Mens dette en spesiell egenskap som du kan aktivere på våpenet ditt, eller du kan få tilbake strain, såkalt. Så nå gjorde jeg null i skade her, men kanskje jeg har noe her som gjør at jeg blir mer skade. En annen ting som veldig kult med det her spillet, det kartene. Kartene har mange overganger som gjør at du kan ha inndørs som går over til utendørs, som går over til ørken for eksempel, så du kan kombinere veldig mange typer kart her. I gamle Descent Second Edition så kunne du ikke det. Det var enten inndørs eller utendørs eller inn i hus eller, ja, det var liksom enten eller der. Men her så kan du ha virkelig mange forskjellige kart å bryne på. Det også veldig fint å se på. Hvis du har spilt Descent, så vet du nok at en terning her kjempeskummel, for den har en stor X på seg som sier BOM. Ikke nå i Imperial Assault. Nå det flyttet til forsvareren. Men forsvareren må bruke en hvit terning for å få det til, og der har du det symbolet. Hvis forsvareren ikke har en hvit terning, så er det ikke sjanse å bomme. Så det på den måten i hvert fall. Så det også en litt stilig ting. Men alt i alt så synes jeg det spillet her kjempekult. Du får skikkelig Star følelse ut av det. Men det så mye mer enn det jeg har nevnt nå. Men det viktigste at du spiller med de samme folkene om igjen og om igjen, for dette en kampanje du ønsker gjennom. Men spillet her har også noe som Descent ikke har. Dette spillet har noe som heter for skirmish mode. Altså du kan sette opp to lag mot hverandre og bygge dine enheter selv mot hverandre, og rett og slett gå i kamp mot hverandre uten å bruke disse heltekortene. Så vi sjekker ut det kjapt nå, og så til slutt så det konklusjonen av anvendelsen her. Skirmish mode, altså en mot en, det synes jeg kjempegøy spillet her. Men skal du ha glede av det, så det en ting som du kanskje bør tenke på, og det å kjøpe utvidelser. Ja, spillet kommer med veldig mange små miniatyrpakker, med en figur eller noe, eller to eller tre kanskje, som lar deg ekspandere spillet med nye kort og nye missions, altså kampanjemissions som du kan inkludere i kampanjen, og skirmish-kart. Du ser her, har vi da det som følger med i spillet, det Lord Vader. Men for hver gang du kjøper en utvidelse så får du nye kart, både skirmish-kart og kampanjekart som du kan bruke til å få belønninger. Og det synes jeg kjempekult. De har noe sånn tilsvarende i Descent, men det sånn ettertanke. Her det virkelig tenkt på at du skal kjøpe utvidelser. Når du spiller skirmish så det absolutt anbefalt å kjøpe mye figurer, for det som grunnbaka, det blir liksom litt begrenset etter hvert. Du vil ha mer, mer og mer og mer. Og det fungerer så utrolig bra i det spillet her, og sjekk alle de kartene du kan få. Og alle kartene føles ganske forskjellige med forskjellige oppdrag, asynkrone oppdrag, at det ene laget skal det, og det andre laget skal det. Og ikke minst så kommer det, skal vi se, med tre forskjellige fraksjoner du kan velge mellom. Du har rebellene, du har imperiet, og du har veteranene, mercenaries, altså leivemordere.
Alle disse her, de kan brukes i skirmish, og det er veldig gøy å spille og prøve å overliste fienden. Selvfølgelig så må du ha litt flaks med terning også, men skirmish mode, det synes jeg en veldig fin tillegg i spillet. Og når det kommer Return to Hoth, så kan du faktisk spille firemanns skirmish også. Det har jeg ikke prøvd enda, men jeg ser veldig frem til det. Ja, du får veldig mye Star Wars i boksen her alene. Kampanjen har kjempemange oppdrag, og du vet aldri hva som kommer til å skje, og det er veldig interessante oppdrag også. Det skjer så mye rart i de oppdragene, og det er så spennende mål også, både for Imperiet og for rebellene. Så de har virkelig, virkelig gått inn for å gjøre gode oppdrag her. Det samme gjelder utvidelsesoppdragene, og veldig mange av de er veldig interessante å spille. Så Imperial Assault, det er et utrolig solid spill hvis du liker denne type spill, for du har en spiller mot resten. Så hvis du har Descent fra før av, så er det veldig likt. Det er ikke så mange forskjeller, men du vil merke at reglene her er litt mer strømlinjeformet, og det er også litt mer optimalisert i tanke på utvidelser. Men hvis du har Descent og lurer på om dette er bedre sånn regelmessig, så er det ikke så mye å tenke på egentlig. Da, du trenger ikke oppgradere her. Hvis du vil ha Star Wars Descent, så hvorfor ser du egentlig på denne videoen her? Du vet jo svaret. Løp og kjøp. Dette er et utrolig kult spill. Jeg har da Descent, og jeg har dette. Jeg har blitt veldig tidlig til min Descent, fordi jeg har malt alle figurerne, og har spilt veldig mye, og hatt mange kule oppdrag. Men jeg vet ikke helt om jeg trenger Descent enda. Men likevel, Star Wars er ikke et tema som alle liker, og heller ikke fantasy et tema som alle liker. Så jeg har på en måte to spill som kan dekke to forskjellige behov. Og det er litt forskjellige følelser av spillene også. Her er det sånn alternerende frem og tilbake, og du skyter veldig mye. Veldig mye avstandsvåpen her. Men i Descent så føler jeg liksom, det er et litt annet tema. Så det er jo et annet tema, men jeg føler på en måte at temaet bidrar til å være annerledes nok, til å på en måte rettferdiggjøre kjøp av begge to. Så jeg sitter her med tanke på, hvis du liker Star Wars, kjøp dette. Hvis du liker Fantasy, kjøp Descent. Du trenger ikke begge to, men det er ingenting i veien heller for å ha det. Men det er ikke bedre, det er det ikke. Det er litt annerledes, men du vil merke at det kan være smak og behag som gjør at spillet, det ene er litt bedre enn det andre. Ikke nødvendigvis dette er bedre enn det andre, men det føles i hvert fall mer komplett ut i året. Det er litt mer optimalisert med tanke på utvidelser, og det er jo ikke nødvendigvis en bra ting, er det vel? Det koster mye penger. Men ok, det var Imperial Assault Star Wars. Denne episoden her ble stemmet frem av mine støttere på patreon.com, som har da bidratt med penger for å hjelpe meg i å lage bedre videoer om spill som du kan velge. Hvis du støtter meg på Patreon, så kan du få lov til å stemme frem det neste spillet jeg skal anmelde, og dette spillet er da et av de valgene. Så tusen takk til det som allerede støtter meg, og jeg håper du vil gå inn og sjekke. Og hvis ikke, så er det alltid hjelpsomt med kommentarer på hva du synes jeg bør gjøre bedre eller noe sånt nå. Så det setter jeg også veldig stor pris på. Ok, tusen takk for nå. Jeg håper å se deg i neste episode av Brettspillet Takas. Vi snakkes!